Hei, Lars fra Krokol Disc Golf Shop. Nå er jeg en tur på Klemmesrud Disc Golf Bane, er det den heter? Ja, jeg tror det. Sikkert Klemmesrud Disc Golf Course. Jeg har jo en ganske kul introduksjon egentlig. Fått et nytt teammedlem inn til Krokol, Team Krokol Disc Golf Shop. Mathias Hansen. Velkommen. Så hjertelig. Det er hyggelig å få deg med. Hyggelig å få deg med på laget. Takk. Det er en glede å være med. Ja. Jeg tenkte teamet består jo av tre juniorspillere. To av juniorspillerne går opp i Open neste år. Og så består den av to masterspillere, det er meg og Mats. Og vi er masterspillere, og nå har vi jo fått deg som er en Open-spiller. Jeg vil jo si kanskje du er litt up and coming. Vi får håpe. Mest kjent for kanskje forehand din. Ja. Jeg husker du vant en turnering på Krokol her. Jeg gjorde det. Spør du kanskje vant den turneringen der, så var det... Det var han med den sinnssyke forehand. Så hvis du hører om en som har en sinnssyk forehand, så er det mest sannsynlig Mathias. Men jeg tenkte, jeg er jo også sponset av... Latitude 64. Så jeg har fått noen disker i posten her, så jeg tenkte en liten introduksjon. Kanskje jeg spør noen flere spørsmål i løpet av runden, vi får se. Så har jeg med Savior. Jeg tror den har release i mars en eller annen gang. Litt sånn zone-aktig. Tallene er 4403. Så jeg tenkte vi har en liten competition. Ser hvem som kommer seirende ut. Og dette her er jo, det passer jo ganske bra da. Sånn tallmessig så er jo dette her en fin forehanddisk. Ja. Og så tenker jeg, reglen er hvis du er innenfor 10 meter, så kan vi bruke vanlig putteren vår. Du må ikke putte med den. Må ikke putte med den. Ok, greit. Det kan vi slippe. Hull 1, vi starter vel bare rett på. Greit, lykke til. Du skal få starte. Lykke til. Du kan velge farge. Vil du ha blå eller rosa? Ja, det er rosa. Greit, da blir det blå på meg. Skal jeg starte? Ja. Er det over høyre? Eller er det ikke over? Jeg tror ikke det. Ikke enda. Vi slipper det. Ja. Jeg prøver å flekke. Vi har ikke kastet de diskene her før, så dette blir de første kastene våre med dem. Så vi vet ikke helt hva som kommer til å skje, så vi må bli litt kjent med disken utover runden. Stabil, ja. Den dumpa ikke sånn sinnssykt kjapt, tenkte jeg. Men den var ganske stabil. Den var fin og stabil, ja. Overstabil. Jeg tror jeg prøver å... late meg til. Jeg tester som å være en sånn. Nå ser jeg om flyr som det. Oi. Det er nerver. Det er nerver. Det er deilig, da. Oi. Jeg har ikke noen marker da. Det går fint. Det går fint. Vi tar sånn cirka. Ja. Det er ikke den feteste forehand jeg har sett på første hullet, Mathias. Nei, det har vært bedre. Vi får prøve å redde oss inn. Jeg har litt troa faktisk. Ai. Oi. Vi inn i skreven. Men dette skal være overkommelig. Bare usikker på hvor stabil den er. Ja da. Meget bra. Jeg synes han holder linja fint, ja. Og jeg tror jeg merker litt den 4-gliden også. Han holder seg lenge. Ja, det... Han er ikke sånn crazy overstabil, da. Jeg velger å legge skylda på meg på de to første kastene. Ja. Skal vi se om Mathias har begynt å... deile inn disken. Jeg håper at nå er det noe. Åh, sitt. Parkert. Tror du det.
håper. Ja. Vi gir oss ikke noen konklusjon på disse enda. Vi tar det. Vi venter noen hull, ja. Ja, jeg mener. Ah, den var rullet. Det blir stygge tall på første hullet. Hæ? Det blir stygge tall på første hullet. Ja, jeg må jobbe meg litt inn, tror jeg. Ja. Tror jeg ikke får til så mye bedre her. Jeg dro den litt høyere. Da leder jeg med to, da. Ja, og da er det sånn. Kan du spørre da, Mathias? Et spørsmål hvert hull. Ok. Hvis jeg klarer å finne på noe. Hva er spørsmål 1 da? Spørsmål 1. Hvor er det du kom fra? Verdens beste sted. Vet du hvor det er? Jeg tipper, jeg vet ikke hvor du kommer fra. Kommer fra Sigerud. Ja. Og det er jo et steinkast fra Krokholm, egentlig. Ja. Så det var ikke første banen du spilte, var det der, Krokholm? Jeg var med en gang på banen i Sandnes. Ja. Og spilte. Og syntes det var ikke den morsomste sporten jeg har spilt. Men det var 3 år kanskje, for jeg spilte her på Krokholm første gang. Ja. Og da ble jeg bitt basil. Hvem var det du spilte med første gangen? Tror det var Alexander Torkelsen. Torkelsen, ja. Torkelsen som lurte oss inn. For en legende. Han og Gregers var det som lurte oss inn, tror jeg. Ja. Ja, det er kult. Det er blitt en god gjeng. Ja, det er moro. Ok, hull 2. Jeg leder med 2 kast. Først på 10. Første inntrykket til oss begge egentlig er at den ikke er så overstabil som vi hadde forventet. Fin glide, og føler at man kan stole på den. Jeg tror jeg prøver meg på en forehand her. Flekse den litt, og så forhåpentligvis så bommer jeg på trærne, og så ligger den under kur. Kommer seg ut. Ja. Jeg tror jeg skal prøve på noe av det samme. Bare egentlig å få den rett på. Litt lavere. Ja, så er jeg ganske sikker at den bare flipper egentlig bort litt. Får vi hoppe. Og treff nå. Er det fin? Ja, kanskje. Kanskje. Ok, dette er ikke innenfor tid, dette her. Nei, jeg vil si det er litt utenfor. Det har jeg ikke lov til. Jeg prøver å flekse den oppi. Ah, ja. Parker du i hvert fall. Får jeg den innenfor, eller? Hvor er du den? Der. Ja, gå bort da, skal jeg se. Det er kortere på filmen. Det er utenfor tid. Sorry. Spørte du å kaste den inn, eller jumpet den inn? Putta den. Det er jævlig dumt å måke den 10 meter forbi. Må gå for den. Sånn? Nei, med vanlig putt. Det er jeg enig. Det er synd. Det var nesten. Hva sa du? Du er 2 over, fortsatt. Nei, 2 foran. 2 foran, ja. Hva er pedigranummeret ditt? 190137. Ja, det husker jeg. Ja. Det er ikke dårlig. Nei, det er trent litt. Og ratingen din? 933. 933. Jeg synes jeg er underratet, så det skal bli spennende å følge deg fremover i sesongen. Se om du får gjort noe med ratingen. Har du noen målsetning? Ja, det er
ut av sesongen 2023 i en bedre rating enn Lars Zombie. Jeg er 964 akkurat nå. Det tror jeg faktisk du kan klare, ja. Du har fått puttinga litt på gang nå. Det var den ja. Du sleit med mest i fjor, forstod jeg? Ja, det har vært hovedproblemet mitt. Ja. Det har vært enkelt og greit revet. Så vi får håpe, vi har trent mye putting, så vi får håpe vi klarer å vise det i turneringen. Ja, så. Det blir spennende å følge med. Ja. Oi, dette blir... Jeg vet ikke om jeg kommer så langt, ja. Jo, kom igjen da. Jo, jeg gjør det. Det blir flaut for deg hvis jeg får en bedre forehand på det hullet her enn du gjør. Det er hull 3. Vi skal rett frem, og så skal vi opp. Ganske dogleg opp til... Ja, 90 grader rett opp. 90 grader rett opp, ja. Og hvis du havner for kort, så blir den ganske skarp, den vinkelen. Nå må vi se. Den er ikke så stabil som man tror, ass. Nei. Det er deilig, det. Ja, det hjalp det da, ass. Ok. Bra, er det litt forbi de bjørkene man skal? Jeg tror det. De første bjørkene? De første bjørkene. Jeg tror ikke det er bjørk, jeg tror det er selje. Oi, oi, oi. Det er så kålet ut å ligge inne der. Det skal gå fint, altså. Prøv å hente farre. Ja. Jeg tror det er rett forbi den store bjørka der borte, til høyre. Er det ikke der man må ligge? Jo, den som er litt opp der. Ja. Litt kort. First run, savior. Har du noe? Jeg husker ikke. Hvor langt bort var det kurven stod? Jeg tipper det 30 meter fra toppen. Kanskje. Da kommer jeg ikke fram med forehand. Jeg må prøve å flekse noe greier. Det har vært mye styrkebodende i vinter, Lars. Det er innpå. Det er hyggelig her, ja. Jeg tipper du hadde gått foran her. Nei, kanskje ikke faktisk. Det er bløtt. Ja. Greie. Ja, det så ganske bra ut. Jeg hadde tatt den. Se, skjeine litt til høyre. Har jeg ikke en putt da? Jo, jeg tror det. Kanskje jeg ikke skal vise deg om det nå? Jeg tror du har en putt, men den er lang. Ja, den kommer opp. Er du frekk, eller? Ja, men nei, jeg bare heter det lagspiller. Kommer du opp? Den er ikke inne i verden også. Det er innenfor 10. Ja, du skal få den. Den er på grensa. I hodet mitt er det 6.
Oi. Det var viktig putt og ikke bomme. Det sant, det. Du parkert? Nei, ikke helt. Ganske. Men jeg er såpass nærme at det er flaut å bomme. Og det sant. Oh yeah. Det er bra. Det er tre kast ledelse dette her. Det er mange hull igjen, er det ikke det? Vi bygger jo flere hull her på hver time. Jo. Så er vi litt treige, så har jeg flere muligheter. Det er sant det. Skal vi se, her var det ganske fint da. Vi kunne jo bare stoppa litt og prata. Jeg føler at jeg begynner å få litt... inntrykk av disken nå. Ja, ja, det er helt enig. Men først og fremst, jeg leder med trekast. Hva tenker du om det? Og dette er hull 4? 3. 3? Hull 3. Nei, det er ett kast per hull. Jeg kan ikke legge skjul på at det er jeg som er dårlig. Men nå skal det sies da, det er risker vi ikke kjenner i det hele tatt dette her. Ja, sant. Når jeg startet de første kastene, så tenkte jeg at denne her er beefy liksom. Jeg forventet litt sånn justice, gator, stabilitet på den. Du lurte meg godt. Jeg lurte deg jævlig godt. Men for min del så er den veldig lovende, midt i blinken. Denne her ligger mellom trust og justice. Ja, men... Så dette er jo en disk man kan bruke som ikke bare er en utility disk da. Justicen min, som er en sykt overstabil forehand disk, den tar jeg ut kanskje hver tredje runde eller noe sånt nå. Veldig sjelden jeg kaster den da. Men denne her ser jeg for meg at jeg kan bruke på masse forskjellige hull. En midrange man kan stole på. Ja, jeg også ville tro det. Jeg vil tro jeg ganske kan kaste denne her et stykke i forhold til disse mest overstabile. Ja. Så... Det er ikke noe jeg vil anbefale til en nybegynner, det er det ikke. Nei, hvis man skal få litt lengde da. Kanskje til en forehand innspillsdisk eller et eller annet sånt nå. For meg så virker det i hvert fall som en litt godt spilt in zone. Ja. For at det er sånn som jeg bruker da, så er det... Ja, og litt raskere, kanskje? Ja, den går nok et stykke lengre enn de mest overstabile av de. Så det... Eller mer glide, er vel kanskje riktig å si. Vi får se, vi blir nok enda klokere... ...når jeg får... ...tatt enda et par kast for det. Hull 5. Fortsatt Lars som har boksen. Jeg vet ikke hvor mange meter det er. Men vi skal i hvert fall rett frem et godt stykke, før man... skal 90 grader til høyre. Så jeg tror her vil man egentlig huske hullet fra før. Man vil heller inn for tidlig enn å drite seg ut på noen andre måter. Blir forehand. Boom over. Æsj. Første intervju, hva synes du om kastet? Det var ræva. Det var dårlig. Fader. Vi ser om han luringen her klarer noe bedre da. Jeg skal prøve å legge den midt i. Så skal jeg prøve å putte den inn langt i stedet. Jeg er ganske sikker på at jeg skal ha veldig mye til å skippe ned til kur her. Kom for tidlig. Kom langt igjennom. Du gjorde faktisk det. Det er lokalt spiller, vet du. Vi får se når vi kommer ned. Er du under 10? Litt over. Oi, oi, oi! Det var fint. Se her da. Det er en liten putte. Det er langt over 10 meter da. Bare så det jeg har sagt. Jeg glemmer det, vet du. Jeg prøver å gi en liten sånn, jeg. Ja. Så den kommer tilbake og dumper inn. Jaja, det var bra forsøk. Ja. Jeg leder fortsatt med 3. Du gjør det.
Herlig putt. Takk. Nytt hull. Nytt spørsmål. Kjør. Hvor gammel du? 26. Du er usikker. Ja, 26, ja. 6. Når du fyller 27? 8. juni. 8. juni. Vet da, har, da, ja. Har du noen, da har du noen år på å bli jævlig god. Ja, ja. Jeg er 20 i huet. Hull 5? Ja, stemmer. Fortsatt 3 kast. Her. Skal jeg trua på meg da, at jeg kommer opp og har en vinkel inn? Ja, jeg har trua. Bare husk, ikke så overstabil som jeg tror. Ja, ja. Den kan. Kanskje. Det var ikke så glatt, da. Men jeg har så dårlig balanse, vet du. Tror jeg skal prøve å safe meg opp igjen. Og så ligge på høyre siden og prøve å ha en stor vinkel inn. Det er ikke så dumt. Så det er enda ikke noe OB der, men jeg tror det kommer. Dæven, den der fin. Det der ikke den dummeste... Hvorfor tenkte ikke jeg på det? Prøver å jukse litt. Du trenger. Du trenger å jukse litt. Jeg har ikke hjelp fra nå, når du ligger tre foran. Nei, det går ikke. Hva er planen nå, Lars? Det ble jo alt for skarp vinkel. Hvis jeg skal ha sjanse til å komme fra til kurv, så må jeg flekse nå. Men det marginalt kast, da. Men det kan gå. Det kan gå. Famous last words. Åh! Oh. Jeg glemte Anheisen. Nå spiser jeg meg innpå her. Ja, ja. Ja, ja. Vi får se da. Du har ikke parkert enda. Nei, men... forhåpentligvis så kan jeg være litt smart nå, vet du. Prøve å legge meg opp på de steinene på høyre siden der. Det er i hvert fall planen, og så har jeg en putt derifra. Så får vi se om det går. Jeg tror jeg bare trenger litt fliks. Det gikk dessverre ikke. Fader, da. Litt for mye punch. Det er det. Jeg får prøve å komme meg bare litt lenger inn her. Kjør på. Du har litt å gå på. Ikke så mye. Yes, jeg har fått ut det. Herlig. Det er fortsatt... Skal jeg hjelpe deg med litt gartnerarbeid her? Er det 30 meter? Ja, noe sånt nå. Ja, 35. Prøv å snike oss gjennom her. Tredje kasse. Innenfor par. Ja, tror jeg. Oi. Fader ut høyre, den. Det er muligheter. Altid muligheter. Det er muligheter. Ok, skal jeg behandle litt som en vanlig putter, egentlig. Kanskje jeg slipper en litt flatere. Hva pleier å skje med de vanlige putterne igjen, da? Jeg går rett inn. Oi, oi, oi. Oi.
for dårlig forsøk. Du tok, tok med putteren, ja. Hæ? Du tok med putteren. Nei, det innenfor tid. Hvem det da? Under tvil. Ja, takk. Bogey, dobbelt bogey, det... Det gikk ikke sånn som vi håpte. Vi har ikke vært her før. Du tok over... Du tok over tipadene. Små gleder. Små gleder, man må ta vare på de små gledene her i livet. Man får det. Ja. Men, nytt spørsmål. Kjør. Hvilken driver har du? Kan du ikke vise... Vi viser dem frem. Viser dem frem, bare sånn kjapt, sånn ta sånn... Kan ta en veldig kjapp in the bag. Jeg kan ta en kjapp in the bag. Jeg har vel fem drivere. Fem pluss en da. Ja. Viktigste alt. Nyk OS'en. Oi, oi, oi. Forehand, kun forehand. Nei, tommel. Tommel og tømmel. Ja. Brukes kun til det. Og da, for at den skal gå lengst. Så har jeg tatt inn to Excaliburs. Pynta selv. Pynta selv. Så ja. Der kommer et annet sveid da, snart. Og viser frem til... Hva betyr sverde? Ingenting? Ja. Da går vi savlet deg Excalibur. Det er jo litt fun fact da. Du driver jo maler da. Jeg maler litt på siden av det. Ja, Ola. Jeg kommer med Ola da. Du driver og filmer. Bare kom opp du. Ja, det kan du slippe. Ja, da fikk vi et intervju. Da fikk vi et intervju med, eller vi ble intervjuet av Ola Kolle. Ja, stemmer det. En av primusmotorene på Krokål, og også en av primusmotorene her på Klemmesrud. Han har vært og jobbet litt her. Så har vi møtt to kjente folk på veien vår. Men hva er det vi pratet om? Disker? Jo, drivere. Ja. Jeg kan vise frem den siste. Vi sluttet vel med at du driver og maler? Ja, stemmer. Så jeg maler litt av og på. Ja. Bare når jeg ikke har noe annet å gjøre, egentlig. Ja, det er hobby. Hobby. Du lever ikke av det? Nei. Det hva er det du driver med? Jeg jobber på et forskningsinstitutt for seismologi, eller jordskjelv da. Så jeg programmerer der. Så, smarting? Prøver å lure folk i hvert fall. Yes. Så det. To Excalibur. To Excalibur. En Nuke OS. Ja, og tre destroyere. Og tre destroyere. Så disse har egentlig tatt inn i år. Ja. Og de flyr jævlig godt. Excalibur er en undervurdert disk. Ja, jeg ble veldig overrasket. Og de går i hvert fall jæklig bra i forhånd, og jeg synes også de begynner å gå veldig bra i backhand nå. Ja, det er en... Ja, før jeg ble sponset, snikskrut, så hadde jeg Excalibur i baggen. Og til mitt bruk, jeg brukte den kun til forhånd i starten, og etter hvert som den ble spilt inn, så er den en nydelig backhand-disk også. I hvert fall for min armspeed, da. Men det er en overstabil driver, jeg tror det er 12-4-0-3 eller noe sånt. Høres riktig ut. Noe i den duren. Kanskje 4. At, forskjellen for meg i hvert fall, forhold til destroyerne, er at den her vil nesten ikke flippe det helt tatt. Mm. Men det går fortsatt. Den klir utrolig langt for det. Så prima i forhold i hvert fall. Ja. Så mest sannsynlig så kommer den nok til å bytte ut at den dunker ut flere av destroyerne. Etter hvert, ja. Ja. Og Halo Destroyer, det er jo... Alle har den. Ja. Alle kjenner til Destroyer. Enkelt og greit. Ja. Nei, men da er vi på hull... Blir dette hull 6, da? Stemmer. Jeg vet ikke hvor langt det er, ja. Det eneste jeg vet er at du har 10-boksen. Fy fader. Med en bogey. Er det glatt her, da? Det er ikke bra. Da leder jeg... Med to? Med to. Det var glatt. Jeg kan ikke få deg med meg. Greit. Jeg vil ikke ha tryg med noe med en gang. Da har du ikke en backhand da, hvis du kaster foran her. Ja, ok, greit da. Her, samme. Da har du ikke en backhand. Nei, jeg har ikke en backhand. Det kom ikke med det. Jo. Ok, skal jeg må ha en liten fleks.
nydelig. Det lukter bøler. Ja, det var fint. Du skal få den. Takk. Du skal få den, altså. Tror du jeg treffer det treet der, da? Nei, jeg tror du klarer å grepe den. Jeg får ha litt troa, faktisk. Det er ikke så langt. Nei. Nydelig. Rekord? Ja. Det er putt. Det er putt. Jeg tipper det er 20. Nei, 17. 17? Ja, det tror jeg. Jeg ville sagt 12, jeg. 12? Ja, det... Ta skritt opp da, etter at du har kastet deg. Ok. Oi! Det var jæskla nære. 1. Ser du meteren da? 7, 8, 9. Det er akkurat 10 meter. Er du gæren, eller? Det er de 7 mil stega. Jeg er 1,60 høy. Vi kan jo konkludere med at nyeste teammedlemmet vårt ikke har noe særlig avstandsbedømmelse. Jo, jeg har det. Jeg er egentlig ganske god på avstand. Dette er for å komme... Hadde jeg satt den, hadde vært 20 meter. 1, 2... Ja, du fikk bogey da. Jeg gjorde det. Så du kan komme 4 foran. Ja, hvis jeg setter den, så er jeg 4 foran. Ja. 5 meter, det må jeg klare. Herlig. Hvordan er den 5? Og der 20. Skal jeg måle opp da? Ja, men jeg er enig at den er 5. Du er enig, ja? Ja. Jeg er enig ikke at bak der er 20. Det er slitsomt. Vil du ha et spørsmål, Lars? Er du klar for et spørsmål? Jeg har stilt meg et spørsmål, da. Ok. Første gang jeg var på tur med deg, Lars. Ja. Så ble du kjent som en a very famous guy from the Netherlands. Ja. Hva er grunnen til det? Det var en nederlandsk spiller som hadde... Var han der med Israel? Nei, han hadde bare hørt om det ettertid. Jeg tror ikke han hadde startet å spille da. Han hadde hørt om den 140 meters chasen min. I Rijswijk. I Nederland. Så det var jo hyggelig da. Men jeg kan jo spørre deg et spørsmål. Da var vi på en slags Kina-restaurant i Langevåg, utenfor Ålesund. Vi spilte PCS Open. Stemmer. Og du var ikke sånn superform etter det restaurantbesøket? Jeg var ikke det. Jeg mener oppriktig at vi ble forgiftet på den restauranten. Ja, vi bodde i Airbnb sammen med en gjeng til. Ja, det var ikke så mye vi hørte til her, egentlig. De to påfølgende her kveldene. Jeg hadde vel omgangssyke. Var det ikke matbegiftning? Ja, men er ikke det samme? Nei, jeg vet ikke. Ok. Jeg spøy i hvert fall. Forehand skal du ta bak. Ja, stemmer. Du har trua på bra resultat. Ja. Det er deilig å være tilbake igjen på tiden. Først. Og nå skal jeg ikke dra den over. Nå skal jeg kaste den flatt litt. Analyzer, og så skal han seile helt ned til kuppen. Lampet, kanskje? Det er ikke dumt der. Vi får prøve å hente T-paden med noe annet enn en boogie. Så prøve å legge den flatt mot det bakerste treet der. Så at den kommer litt på høyre siden. Åh, den er fin. Litt høy, kanskje?
Ja, den traff meg greit kanskje, men kanskje en putt. Ja. Uvalgt å ta flekken med venstre. Venstre vinga. Skal han lære hva det der... Festningen opp i nede da? Det vet jeg ikke. Eller går det ut da? Jeg tror... Nå har han jo både Krokol, Krokol Open og NM. Ja, det var det jeg så. Så jeg vet ikke om det blir litt mye. Jeg vil gjette på at det blir litt mye. Innenfor tida, please! Hva føler jeg er der i puttinga nå? Den er garantert ikke innenfor tida. Nei, det er litt jævlig fint. Det er lov å hoppe da. Det er alltid lov å hoppe. Hvor langt mener du det er da? Det her? 12. 12 kanskje? 15, tipper jeg. Hvor er du da? Er det meg først? Ja. Ja, du er der, du. Du er litt nærmere. Er jeg til putt? Her. Jeg er til putt begge to. Her? De er på putt begge to. Ja, får jeg putte? Se, nei, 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 nei. Du virker jo riktig redd for at jeg skal ta igjen. Det synes jeg er behagelig med den avstanden vi har nå. Ja, det... Men det er jo bare å være bedre enn meg da, det er ikke verre enn det. Nei, jeg er helt enig. Åh, den så jeg i faktisk. Lars, vi i publikum har lagt merke til at når du treffer, da smiler du før du putter. Og når du bommer, så har du litt sånn der... Litt sånn bekymret... Ja, ansikt. Jeg skal prøve. Jeg skal ha trua neste gang. Ja, har du noe å si til det, eller? Ja. Merker du det selv? Nei, egentlig ikke. Ja. Ups. Jeg tror jeg bare begynte å tenke på, ok. Nå skiftet jeg over til straddle, liksom. Så var det det som var fokus. Oh yeah, det var en fin 5-metersputt da. Er det den du skal putte med? Hvilken midrange? Ja, det er det jeg skal putte med. Hvilken midrange har du i baggen? Ingen. Har du ingen midrange? Ingen midrange. Det er sykt. Så rett fra putter... Eller zone er min midrange da, hvis det er... Samme som jeg har hardt, som... Ja. Jeg synes også hardt er midrange. Så... Gutten. Ingen midrange, det er sykt. Faktisk. Åh! Jeg var på vei ute. Ja, det. Ok, her. Denne her er jo... Denne kommer jeg nesten ikke fram på med driver heller. Det er ganske langt før man skal... Dette er også at man skal rett fram. Du kommer helt fram med driver her. Jo, jo, jeg kommer jo rett frem med en driver. Men jeg tror ikke jeg kommer frem med Savior. Har du noen triks før jeg kaster nå, eller er det... Skal du spare det til etter at jeg kaster? Jeg tror jeg holder det hemmelig. Jeg tror jeg går backhand. Og så fader jeg heller litt ned til venstre. Så åpnes det forhåpentligvis litt opp inn til kurven. Som ligger på høyre siden. Thank you.
noen til høyre. Jeg skal prøve egentlig å kaste den på litt anheiser, nei på heiser, og så får den til å flytte opp og gå bort til hjørnet der. Oi, det var litt uflaks, synes jeg. Det var det. Han tok borti en liten kvist borti der. Det nesten kvisten å gå borti der. Jeg hadde gjort det. Hadde du det? Ja. Og så tror du på at de som har jobbet her, de har knekt mye kvist. Men hvis jeg mister disken, så fyller jeg på der. Da vinner jeg da. Lost disk, jeg tapp. Ok. Da tror jeg våre veier skilles. Den er ikke din da. Jeg tror den er helt grei, ja. Kurven ligger ganske skarpt inn til høyre der, ja. Er det ikke der? Jeg tror det. Hvor mange hull er det du spiller da? Spiller vi 9, eller spiller du flere? Nei, vi tar bare 9. 9? Da må jeg gå for det, da. Ja, det må... Det er litt viktig, det. Nei, vi kan jo, vi spiller jo de vi finner på veien tilbake, ja. Ja, jeg er enig. Ja, så spiller jeg 18. Nei, jeg tror ikke det er 18 hull der enda. Nei, men hull 18, da. Ja, det må vi ta. Ja. Da går jeg for å... Må hente inn litt, så jeg tror jeg prøver å gå over. Så håper jeg at det flipper seg litt over. Jeg har ikke så mye tro på deg. Men kanskje, jeg tror det borte den høye treen der vi skal. Ja. Jeg tror den kom litt tidlig. Ja, det var ikke så bra. Skog foran meg. Da har vi kommet til segmentet vi kaller Lars Monsen på tur. Forrige tur var det Herman. Ja, han var Monsen han også. Stemmer det. Kanskje du får tatt et kast på meg nå? Ja, tror jeg det. Jeg klarer ikke å finne på noe lurt. Fy fader, altså. Skjønner jeg at kampen er viktig her, altså. Enda så høyt jeg hopper, så klarte jeg ikke å se kurve. Den er rett... Hvis du ser det høyeste, den feite greia bak der, ja. Tre, jeg tror den er ved den. Ja. Jeg skal ikke si det sikkert, men... Prøver en litt sånn touchy. Får jeg en flex inn mot kur. Hvis han er der, da. Jeg må jo være bra. Ja, det så veldig bra ut. Har du ikke noe? Du har fant det verste stedet, da. Både jeg og Mathias la oss for kort, og for langt til høyre, litt jeg vet. Nå blir det vanskelig. Men jeg må jo bare gå for det. Ja, du må jo begynne å hente noen kast nå. Så da må jeg gå gjennom. Det er litt av luke her. Ja. Da får vi teste hvordan den funker som tommel. Det er ikke tommel. Nei, tømmel. Det er ikke tømmel. Sånn? Det er knivkast, da. Er det knivkast? Ja. Tommel er noe tommeren er inni. Tomahawk, er det etter? Kanskje tomahawk. Ja. Fornøyd? Ja, jeg er fornøyd. Er du fornøyd? Nei. Jeg kom litt fremover. Det er det som er digg med frisbeegolf.
Det går stort sett riktig vei. Hvor den kurven da? Den rett foran det der svære... Hva ikke en putt hvis jeg havner der? Rett den svære bjørka. Min for lang. Hæ? Min var for lang til jeg. Hvis jeg må jumpe til frem her. Ja, det funker det. Det innenfor 10? Ja, ja. Ah, 11-12, tenker jeg. Nei. Er det det? Nei, jeg vet ikke. Søren, jeg synes du er på grensa hele tiden. Skal jeg skritte opp? Ja, skritte opp, da. Jeg tror det 11. Med små eller store, sånn? Ja. Det var stort det siste skrittet. Jeg startet bak disken nå, vet du. Det var akkurat 10. Du kan få den da. Ja, takk. Siden du 400. Jeg flipper den over, vet du. Greit. Oi, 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 oi. Det er viktig. Kutt, kutt. Det blir veldig fint på film om du treffer. Men det rett bak... Tre kunne ikke vært mer i veien, liksom. Jeg får prøve en heiser. Du tok tiden, da. Jeg gjorde det. Er det meg først? Tok boksen. Er det meg først? Yes. Men jeg har et spørsmål, da. Åja, sorry. Det har vi glemt. Hvilken... Hvilke favorites er det, har du begge? Jeg har T-Bird. T-Bird 3. Ja. Og så har jeg Thunderbird. Ja. Og så kaster jeg Felm. Ja. Så litt forskjellig. Ja. Det er fin blanding, da. Hva er det du gjør på hullet her, da? Tror jeg skal prøve å legge den litt over. Og la den egentlig bare gli ned mot høyre. Forhåpentligvis så kommer den ikke tilbake med en gang. Og så prøver jeg å legge meg ned i glippa her, så skal vi kaste den inn. Det er morsomt hull. Man må liksom flekse den uansett, da. Det er ikke så mye annet her, tror jeg. Så skal jeg prøve å ikke gå over kanten. Greit. Det er det. Det er alt for dårlig. Det er course maintenance. Du, jeg jobber her litt på fritid også. Jeg har vært et par dugnader her. Skal jeg prøve å gi den litt? Åh, det er for lite det også. Han gjør samme feil. Fairway. Den er... Den tørner ikke av seg selv, den disken. Hvis du ikke kaster forehand litt sånn, litt som boblete forehand, da får du en liten turn. Det kastet her er ganske fett hvis du treffer. Tenker du der? Nei, Fritt. Nei, jeg tenker sånn. Rett frem? Jeg ville jo fleksa den da, men... Men kommer den høyt nok opp? Jeg tror det er for langt. Nei, det tror jeg ikke. Så legger den litt høy. Kanskje. Vi får se. Legge den litt over, og høyt nok. Oi, den er nydelig. Kom da. Gå da. Oi. Det var nesten. Det var nesten. Jeg er fornøyd. Ja, den ble fint, ja. Kikka midt i fairway. Ja. Kanskje jeg skal ta en liten forehand? Ja, gjør det. Legg den litt høyt og med litt wobbly. Wobblingen er inne, har jeg hørt. Jeg
tror jeg kan slippe deg litt heiser, jeg. Og så bare sikte mot de trærne på høyre siden. Har du trua? Jeg har trua. Det er bra. Det var litt mye heis. Var ikke den ganske fin? Nå er litt lav, tror jeg. Litt kort. Oi! Oi, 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 oi. Det er faktisk... Det er synd. Ja. Det var litt dårlig putt også. Jeg blander meg synd og dårlig. Det var det. Jeg flipper disken, jeg. Gjør det. Jeg tror hvis man skal være en god frisbeegolfer, så må man ha litt sånn urealistisk god tro på seg selv. Har du det? Ja. Jeg vet at denne sitter midt i. Å, dæven. Det var vanskelig stance da, det skal sies. Det var glatt der inne. Ja. Det var mye snø der inne, ser jeg. Og vi fikk bogey begge to på hullet her. Er det ikke par fire? Det ville vært rart hvis det var par fire. Det er greit at det er par tre. Så hvor mange kast leder jeg med? Tre? Tre. Du har ikke sjans. Mener at det er gode muligheter. For at jeg tar en uavgjort her, og blir uavgjort, er det lengdekonkurranse på banen etterpå. Det er lengdekonkurranse kan vi ta uansett. Ok, greit. Men det må jeg si da, den banen her er... Det er en hyggelig skogsbane, rett og slett. Ja, jeg er helt enig. Stille og rolig og fint. Du er ikke i nærheten av å treffe noen andre hull, når du spiller et hull. Nei. Og krysser over, og det er veldig deilig. Se hit, 20 meter inn i skogen med 1N. Bygging pågår, prøv gjerne. 120 meter parke. Du og disser... Jeg disser rettskrivinga til Klemensrud. Her er putteren din. Ja, takk. Hva er det du putter med? Pure. Anbefaler du? Ja, 10 av 10. 10 av 10. Men puren er fin. Det er mange som liker den. Tenk ganske, hvor dårlig jeg har vært å putte. Og så er den ganske straight. Ja. Jeg elsker at den er veldig, veldig lav. Eller ikke så dyp. Hull 18, 120 meter, par 3. Har du voksen nå? Ja, det har jeg vel. Du skal vel utnytte det? Jeg skal utnytte det med å filme. Dette er jo, jeg får litt sånn vibber, det hullet i USA hvor Kevin, hva heter han for noe, Kevin Prodigy. Jones? Kevin Jones, ja. Asa? Det er en Asa av tyene. Du går backhand. Jeg vet ikke, det var ikke så. Han måtte jo fylle den. Men her må du i hvert fall ta tre kast på meg på det hullet her. Bare så det er sagt. Takk for det. Jeg tar på det. Ja. Jeg må ta tre kast, ja. Vent da, jeg kan zoome inn til kurven først, så folk ser hvor den er. Er det ikke 150 meter? 120, sto det. Åja. 25 da. Det er viktig å legge på litt. Bak der er kurven. Hvor så du 120? Det sto på det skiltet hvor det sto inn med 1N. Ok. Så jeg tror ikke jeg kommer frem, så jeg prøver å legge meg ned i gropa. Ja. Målet. Ja. Det er dårlig. Det er dårlig, ja. Men det er midt i fairway. Du ligger i fairway. Han er enig, det var ganske dårlig. Hva er planen her, da? Det tror jeg er litt enig med vurderingen din. Jeg klarer ikke å... Det er nedover, og... Det er ikke rom nok for fleksen, da. Så jeg tror jeg satser på en forehand. Litt ut til venstre. Jeg prøver å snidde han så lav som mulig, så jeg snidder bakketoppen her nede. For å få mest mulig lengde. Kjør. Du sa
satt ikke akkurat flest på meg. Perfekt. Nede. Det kom tilbake denne. Ja. Vi kan jo sette, hvis vi setter kameraet ned, så kan vi jo bare si hva vi syns om disken. Disken, ja. Ja. Nå har vi jo pernet den i... Dette blir 10. hullet vi kaster den. Ja. For meg så får jeg en liten turn ut av den på forehand. Ja. Backhand så er jeg ikke i nærheten av å få noe turn på den helt tatt. Nei, for meg er det ganske likt. Problemet i min spillestil er at når jeg kaster forehand, så kaster jeg veldig ofte alt jeg kan. Ja. Mye, det er veldig... Så den flipper litt fort over til ja. At den skulle bli brukt så mye. Hvertfall at du har klinket i forehand, ja. Det er jeg enig i. Så jeg liker å ha noen beefy puttere til å klinke på. Ja. Men den, jeg tror du kan få den til å kaste veldig rett og straight med en litt hard hukke. Ja, jeg nevnte det i sted også. Jeg tror for min del, du har jo ikke noe midrange i baggen. Nei. Men for min del så er den mellom justice og trust. Jeg synes den er helt perfekt sånn kompis med trusten egentlig. Det er en midrange man kan stole på. Men som fortsatt har litt lengde da, og som fortsatt, hvis du får klinka til på den, så vil jeg tippe du får en liten turn ut av den, men at den alltid vil komme tilbake inn til slutt. Så vi får se, jeg tipper han kommer til å gå inn i baggen min. Jeg tipper jeg kommer til å ta ut en av trustene jeg har. Jeg har 3 truster i baggen, og så ta inn en savior. Yes, da gjenstår det vel bare lengre konkurranse, forehand. Ja, vi skal jo bli ferdig med hullet. Ja, det skal jeg jo, men etter at vi er ferdig med hullet. Ja, greit, da. Så vi ser, det skal jeg vinne den konkurransen her. Da får vi bruke egne disker. Jeg har jo ikke egne disker. Da skal jeg låne Excaliburen din. Ja, det kan du få. Du kaster samme disk. Samme disk. Det er helt lik disk. Ja. Så bruker jeg den der som markør. Det er over 10. Men det er ikke lenge. Du har forehand, ja. Snart. Ja, det er... Jeg tror jeg nesten må gå her, så går jeg rett på kull. Og satser på at jeg bommer på det eneste. Oi. Den var dritbra, men jeg tror du kanskje traff... Så jeg traff det siste treet? Ja. Fornøyd. Da er vi i gang igjen. Sånn som det ser ut nå, så kommer jeg til å vinne med 4 kast. Oi. Når jeg er litt over halvveis ned i fairwayen på hull 18. Er du ikke enig? Jeg ville sagt 3. Jeg vet ikke helt hvor jeg ligger da. Nei. Jeg tror ikke jeg bomber denne her. Nei, det skal være lett det der. Jeg har for noe så lang. Ok. Jeg får sette den da. Kjør da. Det er bra samhold i det teamet her, er det ikke det? Jeg har troa. Jeg har troa, ja. Ja. Det er bra samhold i teamet, da. Ja, det er det. Jeg heier på det. Ja, det gjør det. Ja. Er det mulig? Du ser sjokkert ut. Ja, det begynner å bli jevnt her, jo. Er det kamera som gjør deg distrahert? Jeg tror det er snøen, kanskje? Oi!
et bra hull dette her, faktisk. Da vi litt nærmere. Hva sa du? Vi litt nærmere kurven. Hvor du der igjen? Har du sett igjen? Nei, nei. Jeg fra forrige sted du kastet. Ok, en femmer. Beste fall en femmer. Oh yeah. Herlig fem! Oh yeah. Det deilig. Da får vi se. Ok, så hvis du setter denne her så får du tre. Stemmer. Da flipper jeg nå. Og jeg får en, to. Jeg får en femmer. Så jeg må sette noe du må bomme da? Ja, faktisk. Jeg skal gå bak her. Yes, sir. Sikkert. Han gjør jobben. Jeg tror jeg skal prøve å følge med på det smilet ditt, om det kommer frem eller ikke. Jeg skal tenke at dette her er... Dette er for avgjørende seier i NM 2023. Ikke Crocodile Open? Jo, der og EM 2023. Oi, oi, oi. Full fokus. Og smil. Oh, yeah. Det ble ett kast. Fy fader. Gratulerer. Takk. Det var moro da. Det var hyggelig, faktisk. Takk for runden. Takk for runden. Kom inn i teamet. Hjertelig. Jeg tror dette blir... Det blir bra. Det blir spennende å følge med i hvert fall. Du skal spille en del turneringer i år. Ja, jeg skal... Husker du... Alt. Klarer du å ramse opp alle? Ja. Planen er å spille Mayday, hvis det blir. Ja, det blir. Det blir. Og så har jeg lyst til å dra på og spille Toten Open, mest sannsynlig. Ja. Har jeg etterpå. Er det Karidalen, er det det heter? Karidalen, og så er det to runder på en eller annen golfbane. Ja. Og så Belgian Open i Belgia. Er det Fritzi derfra? Er det ikke det? Jo, det stemmer sikkert det. Jeg har ikke så mye kontakt med han lenger. Nei, det er helt bra. Og Crocodile Open. Ja. Og så skal jeg ned til Kroatia og spille. Ja. I Pro Forest. Og så skal vi en gjeng til Åland og spille. Oi. I Åland Open. Det er fett da. Det er moro. Det blir gøy. Det blir kanskje høydepunktet utenom Crocodile. Ja. Ja. Og det meste av alt jeg får tid til, egentlig. Ja. Satt deg hele sommeren. Nesten. Ja, ja. Det blir en busy... Det blir en busy... Et busy år. Det blir det. Et morsomt år. Ja. Men det vi skal gjøre nå... Nå skal jeg låne en Excalibur av deg. Det skal du få. Du kan velge hvem. Og så skal jeg knuse forehand-kongen i... Hvem vil ha? Hvem er best? Hvem er sverde, selvfølgelig. Det er selvfølgelig sverde Excaliburen. Du mener det, altså. Det kjentes ganske lett ut, 170. De skal være 175. Det er du som har veid dem. Ja. Det var det tyngste jeg fant. Og med mest pop-up. Dette blir rart å kaste Excalibur igjen. Det er mange, mange, mange år siden jeg har gjort. Men... Føler jeg at du gjør noe ulovlig nå. Ja. Vi skal prøve å skritte opp da. Ta cirka meter hvor langt dette blir. Det kan vi gjøre. Skal jeg mele uten fart? En sjanse, hvis vi driter oss ut, ja, det så får du være med på filmen, og så får vi det leve med skammen. Men du tar først, da. Greit. Hva er det? Jeg ble litt nervøs, jeg. Den er lengre. Så vidt. Vi skal måle opp meter. Vi skal gjøre det.
Jeg tror det litt skuffende kort faktisk. Din? Ja. Det mer snø da, glatte forhold. Nå skal Mathias ta fram appen sin og måle lengdene våre. Herregud, det jo sykt mye lenger da. Vi får sjekke at det den disken. Men det jeg kan skylde på jo at den nok litt for stabil for meg sånn, til maks lengde. Ja. Det fint til deg da. 170 etter annet. Minus 80. 110. 90 meter. 90 meter. Nå må vi jobbe med både matten og kastingen. Det var patetisk. Da tror ikke jeg er så mye lenger heller. Det er det som var litt trist. 90 meter for deg, da. Vi skylder på at det kaldt og glatt. Ja. Kan vi ikke det? Jo, vi må jo det. Og alle vet at GPS-ene funker dårlig i kula. Du har i hvert fall lenger enn meg. Det er det, men det er ikke så mye, altså. Hvor lang er den? 114. 114? Det er ikke så mye mer, vet du. Er det sant? Ja. Det var sjokkerende, det ser mye lengre ut. Det er kula. Det er kulda, og så selvfølgelig, det var vanskelig med snøen der borte. Yes, nei, men det var hyggelig å gå runde med deg, Mathias. Selv takk. Og så det vel bare å si velkommen til Krokol, Team Krokol List også. Tusen hjertelig. Dette blir moro. Det blir gøy. Vi ses. Farvel.